Siste oppgave, da har vi nå funnet mulighetsområdet vårt, så det første vi skal gjøre er å indikere hjørnene i området. La oss gjøre det. Det er her. Her. Eller her. Så skal vi da lese av og regne ut inntektene. Og hvorfor skal vi gjøre det? Jo, for det at hvis vi husker tilbake igjen, så var det et resultat, et teorem, som sier det at den optimale løsningen har nødt til å være en av hjørnene på, på området vårt. Så derfor vil vi ha hjørnene. Så oppgave 2. Så har vi 0, 0. Så har vi 0, 20. Og så har vi 40, 0. Så enten produserer vi ingenting, da tjener vi heller ingenting, så den kan umulig være optimal. Eller så produserer vi kun x2, men da får vi bare 20 av dem. Eller så produserer vi 20. Her. Dette er 20. Eller så produserer vi 20 av x1 og ingen av x2. Vi vet jo allerede svaret. Siden x1 er mer verdt enn x2, så er det da å produsere mest av x1. Så bare for å påpeke, oppgave 3 her. I av 0, 0, det er 0. I av 0, 20, det er da lik 0 x1, 20 ganger 1200. Så 1200 ganger 20, det er 24000. Og så har vi i 20, 0, som er da lik 1750 ganger 20, den andre er 0. Som er 35000. Så det er ingen tvil om hva vi kjente mest på. Det var det punktet. Men husk, hvis nå montering hadde vært litt lavere, så hadde den her vært litt lavere og krysset her for eksempel. Og da kan det være at det er dette punktet som hadde vært optimalt. Hint, hint.